对。Det å holde tale er bortkastet tid. Hvor kan bruke denne stemma til å synge mine ord? Endelig er dagen her, steg hvor vi gleder oss. Dette skal bli en uforglemmelig fest. Vi møttes en gang på ungdomsskolen i 1995. Når håret sto i taket og det var krøller overalt. Det var den verste sveisen jeg noen gang har sett. Men inn i alt håret var det personen skuffelig tett. Til Susanne du frydde, og Susanne sa ja. Det her er starten på resten av livet dere nå skal ha. Ut på bryllupsreise til New York ferden går. Håper dere kommer hjem i år. Hei hei! Du var passe skoleflink og passelig ramp. Men det var så regel du som måtte rydde opp når folk fikk bank. Det er nok en og annen her i kveld som kan takke deg for at jeg kom hjem til morsi uten blåveis. Millers det var neste stopp for å tjene penger våk til dør. Kaste ut full idioter og stoppe deg som var for sør. Det var nok ingen drømmejobb, få dritt fra 12 til 3. Men du sto under her og smilte, uansett for det. Til Susanne du fridde, og Susanne sa ja. Her er starten på resten av livet dere nå skal ha. Ut på bryllupsreise, til New York ferden går. Håper dere ikke blir for sår. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei, hei! Med snill og rolig type er ikke lett å få. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har prøvd å nå. Kokepunktet ditt, som jeg tror jeg aldri vil få se. Du er en svært god taper, irriterende som det er. Fotballkarrieren ble kort, men i FIFA har du vært tro. Selv om du påstår at du kunne bli skikkelig god. Selvinsikten har vel kanskje aldri vært på topp. For i fotballen var du en såkalt kjempeflopp. Til Susanne du fridde, og Susanne sa ja. Det her starten på resten av livet dere nå skal ha. Ut på bryllupsreise og kline i Central Park. Men ikke bytt ut grimme mark. Hei, hei, hei. Så traff du ei blond jente, hun var den fineste du hadde sett. Du bestemte deg fort, at hun der skulle ikke slippe lett. Du kjempet alt du kunne, for å få drømmedama di. Til slutt så ga hun etter, og du kunne kalle hun di. Tida gikk, og etter hvert kom hus, hjem og hund. Etter at du pusset opp til hver ledig stund. Hvem hadde trodd at du skulle være sånn en handyman? Susanne fikk det som hun ville. Det ble litt en fin plass å chille. Til Susanne du frydde, Susanne sa ja. Dette er starten på resten av livet dere nå skal ha. Ut på bryllupsreise, til New York ferden går. Håper dere kommer hjem i år. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei, hei!
UFC og kroppsbygging er blitt din store lidenskap. Se på halvnakne karer, rulle rundt, syns du er kult. De prøvde å lære oss om double takedowns og kamera. Vi skjønte ikke dritten, men du var fortsatt like glad. Gymmet er ditt andre hjem, det er ingen tvil om det. Susanne fortviler, men hvordan skal hun stoppe det? Det er ingen tilfeldighet at du er brei som en buss. Men når du kommer hjem, får du sikkert en kjempesuss. Til Susanne du fridde, og Susanne sa ja. Her er starten på resten av livet dere nå skal ha. Ut på bryllupsreise, til New York verden går. Håper at dere målet når. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei, hei. Det å finne dritt på deg, ja, men ikke lett. Jeg har tenkt og tenkt og leita overalt, styr og stæsj. Alt jeg kunne finne var et par uskyldige bilkrasj. Det sier litt om den du er, eller har du skjult det veldig godt? Så det å krasje biler, det er noe som du kan. En Seat, BMW og en Camry fikk merke det. Men den tida er nok over, da du har litt mindre hast. Ikke minst fordi du har fått litt mer verdifull last. Til Susanne du fridde, Susanne sa ja. Her er starten på resten av livet dere nå skal ha. Ut på bryllupsreise, til New York verden går. Håper at det ikke blir så trange kår. Hei, hei! Gjør meg veldig, veldig stolt. Du er den beste kompisen jeg nok en gang kunne ha fått. Du er tvers gjennom god, rolig og snill. Men av og til skulle jeg nesten ønske du var litt mer av vill. Til slutt vil jeg ønske dere masse lykke til med fremtiden og alt dere måtte møte på. Susanne, du vil være trygg med grim bak din rygg. Gratulerer med dagen, dere er kjempesnygg. Til Susanne du fridde, Susanne sa ja. Dette er starten på resten av livet dere nå skal ha. Ut på bryllupsreise, til New York verden går. Kan det bli en baby i vår? Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei, hei! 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 Type. Du må synge høyt. Ja, ja. Ja, ok. Men da må jeg litt nærmere da. Like glad. Hører du forskjellen? Ja. Vi prøver igjen. Ja. Tape 120. Oh. Ja, det var noe. Minst. Minst. Er du klar? Ja. Ok. Prøv en gang til. Fortsatt like glad. Du var fortsatt like glad. Du var fortsatt like glad. Nå var du der igjen. Ja, jeg vet. Nei, bare at jeg gikk for fort da. Du sang kontinuerlig rett inn på neste linje. Ja, det gjorde du jo, men du sa karakter jo, så det da. Kan vi bruke den da? Det er gjenstår å se. Jeg fikk en bra start her, men altså, surt som faen, men... Nei, du kan bedre. Ja, det kan jeg, men jeg... ja, sånn, ja. Du kan bedre. Du kan synge mindre dårlig enn det der. Ja, det kan jeg kanskje. Ok, vi prøver igjen. Få starten da.
dette fikk verden forlover. Gjør meg veldig, veldig stolt. Fuck stolt du er. Men av og til skulle jeg nesten ønske du var litt mer vill. Det er også, det er sånn du direkte. Jeg rakk ikke å skifte til det. Vi tar snakke om i sted. Ja, jeg vet det, men jeg glemmer. Greit. Men jeg er flinkere når vi begynte, jeg ser det. Hæ? Ja, du er blitt jævlig god. Okay. At jeg fikk være din forlover gjør meg veldig, veldig stolt. Nei, det var forferdelig begynnelse. Med fremtid og alt dere måtte møte på. Hva jeg gjorde feil? Jeg følte jeg var ute og kjørte. Hva er det? Du er skikkelig ute og sykler akkurat nå. Er det? Det var det verste du har gjort så langt, tror jeg. Kjørte jeg. Prøv å si litt. Ja, jeg skal gjøre det. Kjørte. Ok, nå kan du se. Nå skjer det. Er du klar? Ja. Det er dårligst der så langt. Ja, men jeg synes det var vanskelig. Jeg vet ikke hvorfor. Hvor er jeg rota nå da? Du rota med... Nå hadde jeg pausa der. Etter god. Det er vanskelig å sette fingeren på kroken til rota. At jeg fikk være din forlover, gjør meg... Jeg skal gi beskjed til du som kommer. Jeg tror det er bedre. Er du klar? Er du klar nå? Full kurs. Vent litt da. Det blir fart til. Litt mer jeg vil. Til slutt... Faen, helvete! Jeg var så opptatt av at hvis jeg skulle løse, så ble jeg... Du var også fornøy med at du klarte det der. Jeg var det. Ja, men kanskje jeg klarer det en gang til.